Når du skal logge deg inn i brettboka for første gang, så trykk du inn i innloggingsfeltet. Der velger du brettboka for alle. Har du gjort det og ikke har vært inne som brettbokkjøper tidligere, så kommer disse feltene opp. Da må du trykke på først ny bruker, og så må du opprette en konto. Når du har gjort det, så går du til privatkjøp. Så velger du barnetrinn, og så velger du norsk. Deretter velger du den boka som står på boklista di. Så fullfører du kjøpet. Da vil du motta en aktiveringskode som du legger inn her. Og så må du aktivere nettboka. Da vil du finne nettboka under mine bøker inne på brettboka.